Her skal vi se på logaritmer der vi bruker e som grunntall. Og som vi så i forrige video, så er det en helt spesiell grunn til det, er det at f av x er like e opphøyd i x, har en spesiell egenskap, som dere sikkert husker. Og vi skal ta igjen flere ganger. Men vi må repetere logaritme først. Vi hadde dette i kapittel 2 i vår bok, i algebra-kapittelet, der vi brukte 10 som grunntall. Og jeg har skrevet opp den ved en sånn hverdagslige tanke, tanken for oss å finne logaritmen til et tall, her. Da kan skrives litt mer sånn matematisk at 10 opphøyd i x er lik a, et tall a. Da sier vi at x er lik logaritmen til a. Sikkert greiest hvis vi tar et par eksempel. Hvis jeg sier 10 opphøyd i x er lik 10. Den er nok så enkel. Men hvis jeg da skriver det på den måten her, da sier vi at hvis jeg da tallet opphøyd i 10, da er det samme som 10-logaritmen. Da bruker jeg altså 10 som grunntall til dette tallet her, 10. Og da ser vi jo rett ut fra at dette må være like 1. Jeg kan ta ett til. Hvis jeg tar 10 opphøyd i x er lik 100. Hva er x lik da? Jo, det er fortsatt lik logaritmen til 100. Dette kan jeg slå inn på en kalkulator, som er helt unødvendig her, fordi at dette må jo være lik 2. Så hadde vi noen logaritmeregler, og de er akkurat like for den naturlige logaritmen. Men det som vi gjør når vi nå innfører da, det vi kaller for naturlig logaritme, så det, tidligere hette det altså 10-logaritme. Nå sier vi den naturlige logaritmen, den bruker e som grunntall. Og da ser vi på hva vi må opphøye e i for å få et tall. Skriver jeg med litt mer sånn matematikk, så kan jeg da si det som det her. La p være et positivt tall. Dersom e opphøyd i x til lik p, så sier vi at det x lik den naturlige logaritmen, og da skriver vi altså ln. Sånn, til p. Og denne er den som er desidert mest brukt som grunntall, når vi da bruker logaritmen, naturlig logaritme. Og det er som sagt, det handler veldig mye om hvordan disse her funksjonene, e opphøyd i x til og ln til x, hvordan det gjør å derivere. Vi ser på noen eksempler her òg med sånn. Hvis jeg nå sier e opphøyd i x til er lik, ja, som vi begynner med, e. Da vet jeg at x da er lik den naturlige logaritmen til e. Da kan du slå inn på kalkulatoren, men det er ikke nødvendig her, for e opphøyd i hva da? 1 er jo e, så dette er bare lik 1 selv. Hvis nå e opphøyd i x det er lik 0, nei, da går ikke an. Jeg mener 1. Da vet du kanskje hva x blir. Da er i hvert fall den naturlige logaritmen til 1, den lik 0, for e opphøyd i 0 er 1. Men her er det jo akkurat som det med 10-logaritmer, ikke så veldig mange sånne tall der du kan se det. Så derfor viser vi hvordan vi gjør dette på en kalkulator. Hva når vi ser opphøyd i x til lik 2? Ja, da følger jeg nett samme fremgangsmåte. X er lik den naturlige logaritmen til 2. Ta frem kalkulatoren min. Som, da vil jeg si, naturlig logaritme til 2 er lik 0,693.
Sånn. Så kan en jo da gå andre veien. Hva nå hvis en for eksempel sier at L-en til x er lik 3? Sånn. Da vet jeg at x da må være lik e opphøyd i 3. For jeg skal finne et eller annet, altså det er da jeg må opphøye 3 i e i for å få tallet x e opphøyd i 3. Og da kan jeg igjen bruke kalkulatoren. Enten bruke denne her, eller jeg bruker den spesial knappen her. Der han allerede har en potens med esegrunntall i opphøyd i 3. 20,08, 20,09, mener jeg. Dette er jo absolutt en tilnærmet verdi, da. Sånn. Så dette trenger du å gjøre på kalkulator. Men på akkurat samme måten som vi hadde noen rekneregler for logaritmene, så trenger vi å har noen rekneregler for på akkurat samme måten som hadde noen rekneregler for tida-logaritme, så er de identiske for de naturlige logaritmene. Så det vil si at disse kan du bruke helt om en annen, kan du løse med tida-logaritme, kan du løse med naturlig logaritme. De aller fleste eksamensoppgaver og sånn fremover bruker da naturlig logaritme. Her kommer da den første logaritmesetningen, som da nå sier at den naturlige logaritmen til a i x er lik x ganger ln til a. Jeg kan altså ta eksponenten her og så sette føre her. Andre logaritme setningen sier at den naturlige logaritmen til a ganger b er lik ln til a pluss ln til b. Og da ln til a delt på b er lik ln til a minus b. Disse bør og må bare pugges, kort og godt. Og mens en pugger, så må en rekne oppgaver. Og da tror jeg kan si, da gjelder for dere som jeg da hadde i matte nå sist med logaritmer, da snakket vi om at vi bommet gjerne litt på, at vi terpet litt for lite på oppgaver. Det er noen ting i matematikken som bare må, for måtte bare sitte og kunnast. Dette er en av de. Så håper vi kan bruke litt mer tid på det nå til å få det til. Jeg skal vist ta en video der jeg tar et par eksempel der jeg gjør noen av disse her.